Dette er Tidemann i dag, år 1978. En moderne storbedrift. En god og sikker arbeidsplass for nærmere 1000 ansatte. I dag har maskinene og rasjonelle produksjonsmetoder overtatt det meste av slit- og rutinarbeidet. Men i sentrum for produksjonsprosessen står fremdeles den enkelte medarbeider. Fagarbeideren som styrer og kontrollerer maskinene, som gjør de riktige innkjøpene av råtobakker, som kontrollerer ettermodningen, som omhyggelig setter sammen råtobakker og tilsetninger frem til det ferdige produkt, og som bygger videre på kunnskaper ervervet og utviklet gjennom 200 år. Men egentlig begynte det hele mye tidligere. La oss gå tilbake til 1492. Da europeerne kom til Amerika, så oppdagte de en mengde rare ting. En helt ny verden. Nye skikker og ny mat. Men det forunderligste av det de så, det var at folk hadde noen instrumenter som de blåste røyk ut av. Dette var noe merkverdig, som europeerne naturligvis prøvde. Og de fant det var morsomt og godt. Og det begynte å bre seg en skikk og røyke tobakk. Sir Walter Raleigh, dronning Elisabeths favoritt, det var han som, vi vet, var den første som røykte tobakk. I 1584 så hadde han dratt ut for å grunnlegge en ny koloni på østkysten av Amerika. Den kalte han for Virginia. Etter dronning Elisabeth, som jo kaltes for jomfru-dronningen. Stakkars Walter Raleigh, han ble henrettet. Men vi vet at han røykte pipe på vei til skafottet. Tobakk har vært røykt mye ombord i orlogsflåten. Men det var strengt forbudt. Christian den 4. Har en mengde forordninger der han tordner imot denne avguderiske skikk å røyke tobakk. For det var jo hedningene som røykte tobakk. Det skulle ikke kristne folk drive med. Men det nytte ingenting. Selv om krigsartikkelbrevene forordnet så og så mange piskeslag, så røykte de. Og det gjorde de vel da gjerne i gallionen, der befalet aldri gikk. Det var helt forut. I det franske hoff, allerede i midten av 1500-årene, begynte folk å snuse. Man skulle nyse hodepinnen ut av hodet. Og efter hvert ble dette mer og mer vanlig, og det holdt seg i Frankrike i de høyeste kretser, alltid som snus, mens det hos engelskmennene ble mer røketobakk og piper. Det var soldater og matroser i Frankrike som gjorde det, mens hoffet og de høyere samfunnsskikt holdt seg til snus. Og da ble det efter hvert vanlig med snusdåser i forskjellige typer. Og det å lave sin snus selv med en liten mølle og rivjern var da stor samtaleemne, og man konsentrerte seg om det. Efter hvert så ble det da apotekerne som fylte snusdåsene for folk. Men dette med å bruke snus som diplomati og som konversasjon og i det hele tatt som omgangsform ble i høyeste mote. Og de mange lommer de hadde, vester de hadde, var fylt med snusdåser, opp til mange. Og de kunne bli av briljanter og gull og fint utstyr. Eller litt enklere av sølv eller perlemor som disse. Det var nemlig slik at selv den norske avis, de norske intelligenssedler i 1770-80-årene, anbefalte tobakk til absolutt alt mulig. Det renset luften, det renset lungene, klarnet hjernen. Det var bra i enhver henseende og ble anbefalt absolutt som det beste man kunne foreta seg. Det var noen i samtiden som mente at dette ikke var så bra, men deres røst druknet i denne jubel over alt fortreffelig ved tobakkens bruk. Vi fant på Svalbard en hvalfangstasjon som het Fairhaven, og der fant vi et par slike piper. Vi vet at denne
fangstasjonen ble forlatt i 1621, så denne pipa må være før 1621. Siden så vokste pipene stadig ut etter. Kom ut på 1700-tallet, så var jeg blitt så stor som dette. Dette er, skal vi si, 1730. De får mer enn vanlig form. Henne mot 1800 så begynte de ofte å dekorere pipene sterkt. Og etter 1800 så er pipene, hodene, blitt veldig store, sånn som dette. Da skjønner en at tobakken er både blitt billig, og at det røkes kolossalt. Da vi grov ut fregatten Dawson, da fant vi en mengde krittpiper. Men vi fant også noe som var rart, det var de lagde hus til disse krittpipene. Sånn som dette, så hadde vi hva som er et slags penalihus som jeg kunne ta ut, og inni der, der lå da krittpipen, sånn som dette her. Og disse kunne være pent utskårende. Sånn som dette, med karveskur. Denne bonde karveskuren kan godt være influert av husflid ombord i marinefartøyene. Den 21. mai 1778 sendte enken etter tobaksfabrikant Jakob Jakobsen og hennes svoger Christian Wilhelm Wagel et meget sirlig utformet skriv til hans majestet kong Christian den 7. av Danmark-Norge, hvor de underdanigst søkte om å få fortsette driften av en tobaksfabrikk som den gang lå i Vaterland ved Akerselven i Kristiania. Søknaden ble innvilget. Det kongelige privilegium var sikret. Men bare 6 år etter, i 1784, ble fabrikken solgt til Paul Olsen Trane, sønn av en fergemann fra Enebakk, og onkel til den kanskje mer kjente Markus Trane. Paul Olsen Trane flyttet, etter noen få år, fabrikken fra Vaterland opp til byens torv, det senere Stortorvet. Paul Olsen Trane var en farverik personlighet. Han ble statshovmann, justitsråd, ridder av Danebrog og Vasa. Og efter freden i 1814 skal han, efter sigen, ha blitt tilbudt Norges krone av en deputasjon av brave Kristiania-borgere. «200 år, et kort øyeblikk i en historisk sammenheng. Det er vel imidlertid nokså enestående dette, at en norsk bedrift kan se tilbake på hele 200 års kontinuerlig virksomhet i en verden underlagt en vedvarende og akselererende forandringsprosess. Nye produkter og oppfinnelser har sett dagens lys. Menneskene har forandret livsstil.» La oss for å illustrere dette nærmere i første omgang dra til København, hovedstaden i kongeriket Danmark-Norge. Dette var tiden for Johan Herman Wessel og det norske selskap, det norskeste av det norske. Her hjemme var det imidlertid andre røster som var toneangivende. Hans Nilsen Hauge hadde startet sin virksomhet, og pietismen spredte seg utover landet. Det forteller oss muligens noe om hvordan vi hadde det her på berget, når vi opplyser at først i 1788, hele 10 år efter at den jubilerende bedrift fikk sitt privilegium, ble stavnsbåndet opphevet. En rekke firmaer ble etablert på denne tiden, derav flere av våre kjente glassverk. Nøstetangen, Hurdal, Biri, Gjøvik og Hadeland. Den franske revolusjon. Europa er i smeltedigel. Kanonene og geværene spiller opp. Men gjennom bruset fra dette orkestret trenger seg frem andre toner. Mozart og senere Beethoven. Det var Wien som var sentrum for den kulturelle oppblomstringen, og da særlig innen musikken, som fant sted i et for øvrig splittet og urolig Europa. I Frankrike kom Napoleon til makten. Krigen fortsatte. Inntil han møtte sitt endelikt ved Waterloo. Krigen ute i Europa brakte med seg spenning og ufred også i Norge. Med Kielefreden 1814 opphørte kongeriket Danmark-Norge å eksistere, og vi fikk riksforsamlingen på Eidsvoll. Ja, hva foretrakk egentlig de ærverdige fedre? Skråtobakk eller langpipe? Eller kanskje en pris snus? Karl Johan, som ble kronprins i Sverige og Norge omkring 1814 og konge her i 1818, han var en ivrig utdeler av snusdåser.
Det var en del av hans diplomati, og jeg tror at det finnes knapt en familie her i landet som ikke har en sorenskriver, eller en prest, eller en lensmann, eller en eller annen embedsmann som har fått en snusdåse av Karl Johan, med hans portrett på. Og der går man tilbake til diplomatiet, man går tilbake til dette at en eldre byr en yngre snus, og det er en ære å bli bytt en pris snus, og da er det naturligvis en stor ære å få en snusdåse av kongen. Folk flest hadde vanligvis billige snusdåser. Det finnes mengder av disse i landet, kjøpt i Holland i messing, og de kunne ha almanakker eller tabeller, grove tegninger, eller kongen og dronningen, eller det var alt eftersom. Og det er noen som skar dem i tre, pene, ofte var de kanskje kopier, eller i hvert fall inspirert av de gamle snusdåsene i sølv eller gull, og var gjerne i valbjørk. Efter hvert blir det da også vanlig å røke med langpiper. Merskum, eller merskum, som egentlig kommer av merskum, altså havskum. Det var en stenart de fant, og så gikk det da legender om at dette var størknet havskum, men det er det nok ikke. Og litt sånn rustikt mellomparti, og en vert holdt en rekke slike piper til sine gjester. Ja, de hadde hele pipebord inne i stuen, hvor det sto ferdig til bruk. Slike piper til gjestene, og rare tobaksdåser, sånn som denne, for eksempel. Trelasthandelen med utlandet fikk nå et oppsving, og flere av våre sørlandsbyer ble grunnlagt som en følge av dette. Herfra dro så våre stolte seilskuter ut med for eksempel trelast til de forskjellige nordsjøhavner, eller på lengre tokter til Vestindien, USA, eller kanskje Sør-Amerika? Slik bodde sjøfolken ombord i seilskutene. De kalte dette hjemmet sitt for Ruffen, og det var et lite hus som sto på dekket. De lå i køyer, og de satt på kister. Det var et lite bord ofte, ofte var det ikke bord. Maten kunne da bli plassert på dekket der, på dørken. Og de satt ofte på kistene og spiste, eller skaffet, som de sier. Reisene kunne vare i 150 døgn, og da kan en kjenne at de trengte til de små adspredelser som de kunne skaffe seg, og en av de var tobakk. Tobakken hadde de da i kiste, i et lite rom som heter Leddik. Oppi der, der lå det. Eller de kunne ha det på en liten hylle inne i køya der. Men tilbake til Kristiania. Byen vokste. Napoleonskrigene som hadde rystet Europa rammet også Paul Olsen Trane, som måtte selge fabrikken med tilhørende have og veksthus i Møllergaten til fabrikant Klaus Winther, Møllersønnen fra Eiker. Klaus Winther forvaltet sitt pund godt, og virksomheten vokste og blomstret helt frem til hans død i 1833. Samme år solgte enken fabrikken sammen med 9 presser og alle andre til tobakksspinneriet tilhørende apparater til Johan Ludvig Tidemann, som har gitt fabrikken det navn den siden har hatt. I 1849 kjøpte Johan H. Andresen firma av Johan Ludvig Tidemann. Han begynte å ta råtobakken hjem direkte fra dyrkelandene, noe som var ganske dristig i en tid hvor kommunikasjonene var svært mangelfulle. Han var kjent for å reise mye rundt i landet og knyttet personlige forbindelser til sine kunder. På den tiden ble det produsert så vel snus, skrå og pipetobakk som sigarer ved fabrikken. Det største pipetobakkmerket var Tidemanns Petum, som Henrik Wergeland har gjort kjent gjennom sitt dikt. Feer som for lenge våge over senge, holde alt til morgenen ball. Tidemanns Petum, Tidemanns Petum. I dens lyse skyer svømme, sylfer. En annen som reiste rundt i landet på den tiden var P. Christian Asbjørnsen. I Graverens fortellinger opplyses det at han ofte brukte tobakk som lokkemiddel for å få praten på glid. Dere kunne vel fortelle meg et eneste bitte lite eventyr, vel? Ja, han far, han kunne jo en del eventyr, da. Jeg husker blant annet en gang han fortalte en historie, han har vært på Krukskogen. Og der traff han da trollet som kom busende gjennom grunnen med småskogen der, som med 3 store hoder og askenatten rett i hjelmene. Og jeg skal si det, han fikk vært på seg. Nasjonalromantikken setter sitt preg på landet. Den norske folkesjelen kommer igjen til heder og verdighet.
og oppmerksomheten henledes mot den kjensgjerning at det faktisk er mulig i sødmefylt harmoni og tindrende sommerduft og ro til kirke over Hardangerfjordens vande. Men samtidig blir man også minnet om at det kan være lurt å ta med seg likskjorte når man skal i bryllup. Dette var tiden da blant annet Henrik Wergeland, Welhaven, Jørgen Moe, I.C. Dahl, Tidemann og Cappelen satte sitt preg på den kulturelle utviklingen. Og Ivar Aasen, som var en ivrig røker, skapte i disse årene sitt geniale bokverk, og han gjorde notater på baksiden av utbrettede tobaksposer fra Tidemann. Nød og fattige kår tvang store grupper av landets beste ungdom til emigrasjon til det forjettede land Amerika. Når sant skal sies, så var det vel også en del eventyrlyst med i spillet. Og ferden gikk videre vestover, drevet av drømmen om rikdom og makt på leting efter det røde gull. Eller kanskje det sorte gull? De første gallons med petroleum ble utvunnet i 1859. Men tilbake til Norge. Den industrielle revolusjonen var kommet for å bli, også her til lands. Langs Akerselven vokste det opp en rekke fabrikker, særlig tekstilveverier. Og typiske arbeiderstrøk som Algier og Tunis på Russløkken vokste frem. Men det etablerte borgerskap bodde blant annet i den nye forstadsbebyggelsen i Homansbyen, oppført i en særegen byggestil som det gikk gjetord om langt utenfor landets grenser. På denne tiden fikk Oslo også sitt eget teater. Og landet opplevet en kulturell festrus med Ibsen og Bjørnson, Kielland og Lie. Men det var også enkelte, som for eksempel Jæger og Christian Krohg, som tillot seg å helle noen dråper malurt i begeret, i form av sviende sosial kritikk. I 1874 overtar Nikolai Andresen bedriften etter sin far som døde samme år. I 1870-årene var Tidemanns skrå blitt etterspurt og populær i Sverige, og dette var en av grunnene til at Tidemann i 1880 opprettet en filialfabrikk i Charlottenberg i Sverige. At merkene ble populære får man også et inntrykk av fra en annonse fra Tidemann i nya Värmlandstidningen, hvor det advares mot efterligninger fra andre fabrikker. Fabrikken i Charlottenberg ble efterhvert den største i Sverige for skråtobakk og røketobakk. Og omkring århundreskiftet var den svenske fabrikken større enn moderbedriften i Kristiania. Et århundre er snart forbi med en ruvende utvikling i Norge som ellers ute i verden. En rekke nye produkter har sett dagens lys. La oss stanse opp et lite øyeblikk og se på noen få av dem. I 1830 var symaskinen blitt oppfunnet. I 32 slåmaskinen. Daguerre har oppfunnet fotograferingen. Og Morse den elektromagnetiske skrivetelegraf. I Sverige hadde Nobel oppfunnet dynamitten. Bell fant opp telefon. I 1880 fant man opp bicyklen. Og endelig i 1890 automobilen. År 1905. Prins Karl av Danmark kommer til landet og blir kronet i Trondheim året etter. Nansen og Amundsen drar på oppdagerferder til polarområdene og har selvsagt med seg tobakk fra Tidemann. Og Tidemann dro nytte av begivenhetene i sin markedsføring. Til ferden med fram hadde vi fra Tidemanns tobaksfabrikk fått rikelige forsyninger av røketobakk, karvet blad og skråtobakk, som ble høyt skattet av deltakerne. Tobakken holdt seg fortreffelig hele tiden og var like god den siste dagen av ferdens tre år som den første. En annen kjendis ble for øvrig skapt på denne tiden. Et kjent og kjært ansikt som i generasjoner fremover skulle smile lunt og hyggelig mot oss fra sjøbur, venterom, landhandlerier og kiosker over hele landet. Med andre ord, fiskeren fra Tidemann. 1914-1918, krig i Europa. Her hjemme var en rekke mennesker sterkt engasjert på andre områder. Det var blitt jobbetid i landet. Senere ble mange, som følge av brennevinsforbudet, også ivrig opptatt med annen virksomhet. Fabrikken var nå flyttet fra Stortorvet til Falbesgat, og produksjonen var blitt mer maskinell. Virksomheten i Charlottenberg var i 1914 blitt overtatt av det svenske tobaksmonopolet. En epoke i firmaets historie var avsluttet.
I 1915 hadde Nikolai Andresen tatt opp sin eldste sønn, Jo H. Andresen, som medeier i bedriften, og ved Nikolai Andresens død i 1923 overtok han ledelsen av firmaet. Jo H. Andresen var også politisk aktiv og var i flere perioder stortingsmann. Under hans ledelse ble det lagt avgjørende vekt på markedsføring av produktene. Nye reklamemidler ble tatt i bruk. Annonser, trafikkreklame, butikkreklame og lysreklame. Kinematograferne var kommet for å bli, og med dem reklamefilmen. Tidemann var en av de første bedriftene i landet som visste å dra nytte av dette nye medium. Teddy, lansert i 1914, har sitt navn etter den amerikanske presidenten Theodore Roosevelt, populært kalt Teddy, som kom hit til landet i 1910 for å motta Nobels fredspris. En annen aktuell begivenhet som også ble utnyttet var reisingen av Vigelandsmonolitten. Dette er fra en av Tidemanns reklamefilmer. Men la oss høre hva en reklamehistoriker kan fortelle om dette. Ja, Tidemanns reklame sto i en særstilling i 20-årene. Det er ikke bare historiens dom, men det var også samtidens oppfatning. Fagbladet Skandinavisk Reklame sier i 1921 at det forekommer aldri noe banalt eller skrikende i Tidemanns reklame. Den virker ved sin kunstneriske utførelse. La oss som eksempel se hvordan bokkunstneren Arnold Turnam levendegjorde Tidemanns mest populære sigarettmerke og presenterte det amerikanske forbildet i karakteristiske attityder når det gjaldt å hamre inn et argument på en kraftig måte. Men Tidemann var også en pioner på Goodwill-reklamens område. Deres oldefar brukte Tidemanns tobakk. Deres oldefar var en klok mann. En klok appell til tradisjonsfølelsen. Å, enken er vidunderlig altså. Men gud, så varmt var det denne. Jeg kunne gjerne enket en evighet med dem. Og de da? De røker en sigarett, ikke sant? Jeg vet ikke om jeg tør. Mamma er jo her. Ja, men kjære dem da. Det er jo alle damer begynt med nu. Uff, ja. Men mamma er så gammeldags altså. Jeg tror jeg tar en allikevel. Men Agnes, røker du? Ja, men det er så deilig, mamma. Du skulle bare prøve det selv. Ja, gjør det, frue. Før jeg by? Unge mann, de frister. Vær så god. En Tidemann. Det beste av det beste. Ja, jeg vet jo at min oldemor brukte Tidemanns snustobakk. Ja, og min tippoldefar røkte noe med hans pipetobakk. Ja, det var en klok mann. Tidemann kom inn på noe annet som var helt nytt den tiden, nemlig bruken av kjente personer i reklamen. I 1922 kom det således en serie hvor blant annet Arnold Turnam portretterte en riktig nok unevnt, men velkjent biskop som elsket mildhet og godhet, og av den grunn foretrakk Sterling Virginia-sigaretter. Og av en ditto professor som velger Sterling efter ham sin vane tro har studert saken. Senere kom også serien Tidens menn om Tidemann, og da Sigrid Undset kom med, het også serien Tidens kvinner om Tidemann. I sin epilog til Tobakkens krønike, utgitt i Tidemanns 150-årsjubileum i 1928, skrev Wergelands arvtaker Olaf Bull: «For forskere, vitenskapsmenn, poeter, for åndens drabanter hva helst de heter, som sto under presse av faglig tvil, var støtt sigaretten en kjær ventil.» Tidemanns reklame fra 50 år tilbake i tiden, det er kulturhistorie. Olaf Bulls lille tributt til sigaretten, det er et glimt fra de dager da det å ta en røk var et problemfritt innslag i dagliglivet, et harmløst middel til å oppnå økt velvære i hverdag og fest.
Publikums smak og røkevaner har skiftet gjennom årene. Frem til midten av 1930-årene hadde orientalske og Virginia-sigaretter sin glansperiode. Mange vil huske kjente og kjære merker fra den gangen. Merker som for lengst er borte. I 1930 fant også Toasted-sigarettene sitt publikum. Hobby og Blue Master var de første av Tidemanns merker i denne gruppen. Blue Master går opp. Blue Master leder. Blue Master har vunnet. Krigsårene var en vanskelig tid på mange måter. Og selv om tobaksmangel ikke hørte til de største problemene folket hadde å stri med, så var det nettopp tobakken mange savnet aller mest. Den tid man tilbrakte uten Tidemann var den beste tid man hadde. Folk begynte også å dyrke sin egen tobakk, som de så sendte inn til fabrikken for videre behandling. Og så kom freden. Med nye røkevaner og ny ekspansjon. I 1950-årene kom filtersigarettene. I 1960-årene ble mentolsigarettene et populært innslag i sigarettbildet. Og i dag er det først og fremst filtersigarettene og rulletobakkene som har truffet publikums smak. I 1953 døde Jo H. Andresen, og hans eldste sønn Johan Henrik Andresen overtok da ledelsen av Tidemann. I de årene Jo H. Andresen hadde virket, hadde han brakt bedriften frem til en lederplass innen norsk industri. En linje som er videreført i de etterfølgende år av hans sønn. Gjennom årene er en rekke tobaksfabrikker tilsluttet Tidemann. AS Johannes N. Witz tobaksfabrikker i 1923. Hartog & Co. AS i 1924. AS Norsk-Engelsk tobaksfabrikk Neto i 1930. P. Pedersen og sønn 1948. T.M. Nilsen og sønns tobaksfabrikk 1959. NKLs tobaksfabrikk 1960. Rose Tobakk AS 1971. Og H. Petre tobaksfabrikk i 1972. Sommeren 1968 flyttet Tidemann inn i en ny fabrikk på Hovin i Oslo, og all produksjon ble nå samlet på ett sted. Det som i 1778 begynte i beskjedne former i det gamle Vaterland, er i dag blitt en moderne storbedrift. Norges største tobaksfabrikk, og en av Europas ledende produsenter av pipe- og rulletobakker. I dag en bedrift som svarer til tidens krav, både teknisk og økonomisk. Med stor vekt på å øke trivselen for de ansatte gjennom et godt arbeidsmiljø. Og hvor siktemålet er å skape en mest mulig meningsfylt arbeidssituasjon for den enkelte. Ja, når man skal snakke om å like seg, så når man har vært i 30 år på sted, da må man nesten regne med at man liker seg, ikke sant? Jeg liker meg bra her. Ja, det er god arbeidsforhold. Nei, jeg liker meg bra her. For det var jeg veldig redd når jeg begynte her, for grunn av at det var fabrikk, altså. Det var, hadde helt panikk, altså. Masse folk, og du vet jo ikke hvordan folk er som du skal jobbe sammen med. Men jeg tror det er ganske godt arbeidsforhold rundt omkring på fabrikken, altså. 200 år i en verden preget av stadige forandringer. Gamle produkter er forsvunnet, nye har sett dagens lys. Men gjennom alle disse årene har man kunnet glede seg over tobakker fra Tidemann. Denne linjen vil være ledetråden i Tidemanns virksomhet også i fremtiden.